Takk, president. En av de store utfordringene norsk helseberedskap har fremover, det er legemiddelmangel. Som er en alvorlig utfordring fordi at det handler om at pasientene ikke får tilgang til legemidler de har behov for, og som gjør at hverdagen blir vanskeligere både for liv og helse. I 2022 så kom det tilbakemeldinger om 1579 tilfeller av legemiddelmangel i Norge, sammenlignet med for eksempel i 2017, da det var 358 tilfeller av legemiddelmangel. Og legemiddelmangel blir ikke godt nok adressert i helseberedskapsmeldingen, der det er veldig få konkrete tiltak for hva en skal gjøre, annet enn om å ha en ny helseberedskapsstruktur, der en blant annet skal sette fokus på legemiddelmangel. Men det jeg lurer på, president, er om representanten kan fortelle hva det viktigste regjeringen skal gjøre fremover for å møte utfordringer med økende legemiddelmangel. Jeg deler bekymringen til Erlend Svardal Bøe, men samtidig så har vi bygget videre på nye metoder som representantens regjering satte i gang. Men det aller viktigste er også internasjonalt samarbeid, som også representanten har vært innom flere runder i replikkutvekslingen tidligere. Så jeg tenker at vi fortsetter å bygge under det internasjonale samarbeidet. Det blir spennende å se resultatet av forhandlingene med EU, og så får vi komme videre tilbake til det i denne salen. Ja, takk, president. Det er helt klart at det å ha mer internasjonalt og europeisk samarbeid er viktig for å møte legemiddelmangel. Dette er ikke bare en nasjonal utfordring, det er også en global utfordring, og det må vi også erkjenne. Men det er også sånn, president, at vi i Norge også kan gjøre en del tiltak. Vi kan være flinkere til hvordan vi kartlegger både nåværende og fremtidige legemiddelmangler for å være mer forberedt. Det handler om hvordan vi også har beredskapslagring og produksjon av legemidler og fremover som viktige nasjonale tiltak vi også kan gjøre i Norge. Men så vil jeg, president, også stille et annet spørsmål om et annet område som jeg synes har fått litt oppmerksomhet i helseberedskapsmeldingen. Og det er behovet for å få på plass et voksenvaksinasjonsprogram som jo handler om hvordan du setter blant annet noe av det viktigste for å beskytte liv og helse, som er å ta vaksine og ha en god struktur på hvordan du følger opp de vaksineanbefalingene som er fra Folkehelseinstituttet. Dette er noe som regjeringen har lovet flere ganger å komme på plass, og da er mitt spørsmål, president, hva er grunnen til at regjeringen fortsatt ikke har fått på plass et voksenvaksinasjonsprogram i Norge? Til det siste først, president. Voksenvaksinasjonsprogram er på vei. Regjeringen jobber med dette, det vet også representanten. Så vil jeg avslutte med å si, representanten har akkurat stått og svart representant Mosleth om at internasjonalt samarbeid er det viktigste. Internasjonalt samarbeid er det hele forsamlingen må samle seg om. Og så forteller jeg representanten at gjennom internasjonalt samarbeid så skal vi sikre beredskapslager, så skal vi sikre vaksiner, vi skal sikre medisin. Og det svaret er ikke godt nok for representanten. Hele beredskapsmeldingen er bygget på internasjonalt samarbeid, og representanten inviteres til å fortsette å styrke nettopp det.